Hei, jeg heter Reidar Kobler. Jeg er Senterpartiets ordførerkandidat for 4 nye år. I dag har vi hatt koselig besøk av fylkestingstoppene våre, Johan Edvard Grimstad og Elin Tvete. Vi har ønsket dem velkommen hit til Våler kommune, syklene, og inviterte dem hit til gårds på lunsj først. Lunsj basert på lokale produkter og lokal mat. Og så tok vi dem med videre til Hobbelelva. Vi padlet da fra gården her ned til Våler kickoff-senter. En politisk diskusjon rundt de temaene som vi synes er viktige for vårdes del, men også for fylket. Og det værer seg blant annet at vi ønsker større fokus på samferdselsutfordringene i området her, i Våler kommune, men også fra Moss videre til Våler og Hobbel, fylkesvei 120, men også fylkesvei 114 og 115. Breddeutvidelse og gang- og sykkelvei og trafikksikkerhet generelt. Men også behov for fortsatt fokus på Marsavassdraget. Og selvfølgelig kommunereformen, som er viktig for et viktig tema i valgkampen, som vi bruker mye tid og krefter på. Uansett så synes jeg vi har hatt en kjempefin dag, spennende dag, og man har avsluttet da med blant annet at man har klatret i klatreparken på kickoff-senteret. Så jeg tror også de toppene våre har hatt en utfordrende og spennende dag her i ville, vakre Våler. Så lykke til videre, og velkommen tilbake.